går inn. Spiller nummer 8, Maria Olsvik! Hjemmelaget Rosenborg øker ledelsen til 2-0. Går inn spiller med 27, Lisa Marie Kalsheim Utberg! Hjemmelaget Rosenborg øker ledelsen til 2-0. Går inn spiller med 27, Lisa Marie Kalsheim Utberg! Samtidig som vi slutter å gjenta oppfordringene i forbindelse med korona og avstand, så øker ledelsen til hjemmelaget til 3-0. Skåring spiller nummer 41, Julie Blakstad!
i sjette spillemus er på der. Nok et scoring til hjemmelaget. 4-0. Spiller med 27. Lisa Marie Kalsheim, klar!